Loida. Åh, se hva Loida har fått da, for helvete. Nei. Hva faen liksom? Nei, den er epic. Plutselig pup. Ah, ok, jeg må kaste Berry på. Hei alle sammen, og velkommen til en ny dag. I dag skal vi opp til Nordic Screens for å filme en liten preview på en PC, en MSI. Og ja, klokken er jo snart 10, jeg skal være oppe da. Så jeg tenkte da å begynne, jeg tenkte da å gjøre meg klar. Jeg har forsovet meg litt, skal jeg si på den måten. Men. Det er viktig å ha med seg alt som skal ha med, som er egentlig ikke så veldig mye. Det er egentlig dette her. Det er baggen der. Det er egentlig bare kameraet mitt som er der. Så må jeg ha på jakke. Det er veldig viktig å ha på jakke. Jeg føler det er litt kaldt ute. Jeg har nå lagt ut to videoer av Pokémon Go, som dere sikkert har sett, og jeg håper dere liker den, fordi det kommer mer av dette her. Fordi jeg blir små og avhengig, det er liksom tidsfordrivende, og har du lite å gjøre, så går du ut og skaffer deg Pokémon da, så det her, du burde sjekke ut det, det spiller i hvert fall. Da har vi kommet oss ut. Nå skal vi kjøre. Det er tidlig egentlig. Det er ikke så mange biler ute på veien, tror jeg. Jeg så en der, og en buss. Nå sjekker vi klarer å kjøre bak den. Det tror jeg vi klarer. Nå skal vi inn der, ja. Så vi må passe på den bussen, så en buss vil man ikke bli påstøtt av, i hvert fall. Da var det trangt. Nå. Viktig å vise hvor vi skal igjen, for vi skal andre siden. Nå blåser det litt igjen, så jeg beklager for det. Nå glemte jeg så klart kortet da, til Valde, så må vi kjøre tilbake igjen. Da har vi hentet minnekortet til Valde. Viktig å levere noe med man har lånt. Og ja, kanskje jeg blir litt sein, er litt usikker, men forhåpentligvis gjør jeg ikke det. Oss inn. Klokken er snart 10, og det har ikke kommet noen folk enda, så da står vi i gangen og venter. Det er sånn cirka 8 minutter, forhåpentligvis til klokken 10, og da håper jeg det kommer noen folk. Yes, da har vi endelig kommet inn. Lloyd var jo heroen, så han hadde da nøkkel, og han hadde jo en han hadde jo en fin, vellykka stream i går, hadde du ikke det? Helt riktig. Det var nesten 70 000 mennesker på streamen, så det var helt rått, altså. 70 000? 70 000 mennesker som så på. Så det var sprøtt det, altså. Det var gøy. Kjempegøy. Alt er gøy å streame når det er så mange mennesker. Ja, her driver vi på med filming av PC. Jupp, jupp. Det er det. Vi fikk dessverre ikke brukt stativ, da bruker vi vår trofaste Jovipod. Ja, hjernebruk og idé da, plan B da. Men hittil så ser det bra ut, det kunne så klart vært bedre med stativ, men det funker greit. Det funker det innenfor. Ja, synes det. Ja. Ja, dette er vår backup-løsning, dette er Gorillapod, som jeg har lånt av selveste Fabian. Sånn der. Jeg glemte å si det i videoene mine, men Fabian skal alltid få skryt da, i videoene mine. Så har vi jo lillebroren til Truls da. Hei. Ja, da har vi filmet litt, og nå tenkte jeg og selveste Lloyd dra ut og farme litt Pokémons. Ja, jeg tror han også skal være med. Det, du har ikke Pokémon, du. Ja. Nei. Du har ikke Pokémon. Nei, men Valde skal være med da. Det blir bra, Valde. Ja.
De her skal jo bryte. Utrolig kult å se at det er flere norske YouTuber som spiller også. Kattekryp, ja. Dennis Vareide. Så det er, begynner å komme seg etter. Det var jo sånn der Pokémon meetup i går i Frognerparken. Så igjen, hashtag tommel opp. Lloyda. Åh, se hva Lloyda har fått da, for helvete. Nei. Hva faen liksom? Nei, den er epic. Plutselig pup. Ah, ok, jeg må kaste berry på. Det er epic. Gå, spis! Spis bær! Åh, oh, gutta, se! Var det ikke da? Jo. Gratulerer. Åh, fy faen, det skjønner jeg ikke. Ja, jeg vet, jeg fikk også fra den. Da har vi kommet oss hjem, og nå skal vi til House of Nurse for å møte Fabian. Og så skal vi ta og, ja, spille litt Pokémon Go. Vi skal, ja, det går rundt ja, på, i området på House of Nurse, eller i området der, ved å håpe på at vi finner noe Pokémon der. Yes, da har vi kommet frem til House of Nurse, så skal jeg inn og, ja, snakke med Fabian da, så får vi se om en annen her da. Men, Pokémon Hunt Hunt blir en ekstra, så vi får se hva som blir til neste klipp da. Så Fabian, hvordan har det Pokémon hit vært? Min første dag, den har vært veldig kul, og jeg gruer meg til å jogge i morgen tidlig. Ja, det er gøy. Da er dagen over, jeg skal hjem. Jeg håper dere har likt denne vloggen her. Hvis du gjorde det, ta og like denne videoen her, kommenter nede i kommentarfeltet. Hvis det er noe du lurer på, så er det bare å trykke på abonner hvis du ikke har gjort det, og da blir du også en del av Skyvisioner. Så snakkes vi til neste video. Ha det bra!